Thank God it's Monday. My weekly drop of motivation spalte is back. Og i dag så tenkte jeg å ta for meg en Women in History-episode. Altså, hvorfor ikke innimellom showcase noen rå kvinnelige historiske forbilder i tillegg? For det er noen skikkelig kule damer som jeg føler fortjener litt mer oppmerksomhet. Og hun som jeg skal fortelle i dag, hun er en helt syk rollemodell og en av de første og beste kvinnelige journalistene i USA, og er kjent for stuntjournalistikken. Hun jobber mye undercover og reiser verden rundt og satt livet sitt på spill for å belyse saker om sosiale rettigheter. Og hun var feminist og brukte karrieren sin til å støtte opp om de som få sto opp for på hennes tid, nemlig fattige kvinner, mentalt syke, etc. Og hun fikk blant annet avdekket og tatt et oppgjør med de psykiatriske institusjonene i New York på 1800-tallet, noe som medførte at lovene ble endret og livsvilkårene ble bedre for de psykiatriske pasientene. Og i tillegg så var hun den første kvinnen som reiste jorden rundt alene og broke the record of 72 days. Dette, altså 31 år før kvinner fikk stemmerett. Og så kom jeg på at jeg har jo ikke helt sagt navnet, og det var Elizabeth Cocheran. Litt usikker på om jeg uttaler det riktig, men hun var født i Pennsylvania 1864, og så flyttet hun til New York som 18-åring og begynte sin karriere som journalistikk etter at hun ble plukket opp og tilbudt en jobb av avisen New York World på grunn av en ytring hun gjorde i avisen, hvor hun svarte på en Erasmus Wilson sitt innlegg, What Girls Are Good For, hvor han da, Wilson, la frem sin mening om at kvinner, de hørte til i hjemmet og med hjemmearbeid. Og dette gjorde at Elizabeth ble rasende og skrev da dette svaret da. Og hun var nemlig forbannet på at det eneste bidraget kvinnen fikk lov til å gjøre på den tiden var å jobbe hjemme. Så som reporter i New York World så begynte hun å skrive under pseudonymet Nelly Bly om kvinners utfordringer og sosiale rettigheter. Hun skrev om de hjemløse, New York Zoo, og skrev en artikkel som heter Nelly Bly Buys a Baby, hvor hun avdekket markedet for foreldreløse i New York. Men det som fascinerer meg absolutt mest med hun, og som er grunnen til at jeg trigger på å fortelle dere om Elizabeth, er en spesiell sak som hun jobbet med. Det var at hun hadde nemlig hørt rykter om forferdelige tilstander på New York Mental Hospitals, og ønsket å utforske om det faktisk var sant. Og da bestemte hun seg for å gå undercover og få lagt seg inn på det kjente mentalsykehuset Women's Lunatic Asylum on Blackwell's Island, noen ingen andre hadde gjort før hun. Og hun sa, I said I could, I would, and I did. Så hun feiket seg altså mentalt syk og kom seg inn og ble der i 10 dager. Og her oppdaget hun at tilstanden faktisk var enda verre enn det hun hadde hørt. Og hun fortalte i ettertid at The insane asylum on Blackwell's Island is a human rat trap. It's easy to get in, but once you're there, it's impossible to get out. Sykehuset hadde blant annet dobbelt så mange pasienter som det var designet for. Det var iskaldt, og hun var usikker på om hun kom til å fryse ihjel eller komme seg ut i det hele tatt. Og måltidene var sammensatt av rått kjøtt, gammelt brød og skittent vann. Og pasientene som var farlige var knyttet sammen med tau. Alle pasientene ble slått, de ble bundet og mishandlet, og hun beskriver det som ren tortur. Og pasienten måtte sitte største delen av dagen på harde benker og i. Altså med ingen kuldebeskyttelse. Og i tillegg så var det søppel og rotter over hele sykehuset. Alle måtte bade i samme badstamp med samme vann og tørke seg på samme håndklær til tross for hudsykdommer, infeksjoner og andre smittsomme fysiske sykdommer. Og hun fortalte at med en gang hun kom dit,
så droppet hun det psykiske skuespillet for å se hvordan de reagerte. Og det, til overraskelsen hennes så ble bare diagnosen hennes enda tydeligere bekreftet ved at hun oppførte seg mistenksomt normalt. Strange to say, the more sanely I talked and acted, the crazier I was thought to be. Ganske creepy. Så der inne så møtte hun også flere som ikke var psykisk syke. Det var bare fattige og kunne ikke snakke engelsk. Hun mente at forholdene, grunnen av forholdene, så ville hvem som helst blitt silt syke av å være på et sånt sted over en lengre periode. Og hun sier selv, what expecting torture would produce insanity quicker than this treatment? Here is a class of women sent to be cured. I would like the expert physicians who are condemning me for my action, which has proven their ability to take a perfectly sane and healthy woman, shut her up and make her sit from 6 a.m. until 8 p.m. on straight back benches. Do not allow her to talk or move during these hours. Give her no reading and let her know nothing of the world of its doings. Give her bad food and harsh treatment and see how long it will take to make her insane. Så etter 10 dager så fikk advokaten hennes hun ut. Det var vanskelig, men det gikk når hennes virkelige identitet ble avslørt. Og oppholdet førte til en serie av artikler som ble den bestsellende boken 10 Days in a Madhouse, som da gjorde Elisabeth verdenskjent, og boken ble en sensasjon og førte til en massiv etterforskning som hun også da selv bidro til, og resulterte i en økning på nesten 1 million dollar i budsjett for psykisk syke i New York City, noe som var ganske mye på den tiden på 1800-tallet, og i tillegg så endret de den juridiske støtten til psykisk syke. Og i tillegg så er det kult å nevne at hun reiste alene jorden rundt på 72 dager og slo rekorden til hovedpersonen og helten Phileas Fogg i jorden rundt på 80 dager, som også er en bok. Og hun pensjonerte seg senere og startet et eget selskap hvor hun designet og solgte stålfat til bruk i melkekasser og kjeler. Altså en gründer, for å si det sånn. Og hun døde i 1922, og livet hennes ble filmatisert. Sjekk ut Escaping the Madhouse, for eksempel, som da tar for seg den akkurat når hun ble, var innlagt. Og det er også, livet hennes er også en Broadway-musikal og en barnebok. Og 2 år før hun døde av lungebetennelse, så fikk hun oppfølt ønsket sitt om kvinners rettigheter til å stemme. Så Elisabeth Cochran ga en stemme til de som trengte det mest og satsa med eget liv for å få frem sannheten. Så konsekvent pushet hun grenser for kvinner og for seg selv, og ville vise verden at kvinner har en plass i samfunnet og i arbeidslivet, og ikke bare hjemme. Og Cochran er nå anerkjent i National Women's Hall of Fame. Og som hun sa en gang, energi som er riktig anvendt kan utrette noe. Og som noen andre sa, no female reporter had ever been so audacious, so determined, so willing to sacrifice her own safety and pursuit of a story. Så, what a freaking lady. Ja, nei, talk about power woman. Jeg håper du ble inspirert og at du likte episoden. Der ser vi hva en person kan få til, altså økning i 1 million dollar i støtte og massiv etterforskning og bedre juridiske rettigheter. Så, your voice matters. Just keep that in the back of your head. Og så sier jeg bare, ha en fantastisk uke, og så snakkes vi next time.